Ikke stopp. Nei, han ringte meg bare. Mm. Nå skal du tisse nå, siden du går inn, for at hun stopper. Du gjorde det? Ja, men det er ikke bløyere. Vi satt jo på min skjerm. Ja, det var bra. Det blir jo skikkelig mørkt, da. Ja, det er sykt. Jeg synes han er skikkelig bra. Skal vi gå over til snakken henne? Det er jo veldig overfor av. Det er en sånn pizza. Ja, ja, du får noe godt til. Nei! Hvor er det med? Ja, det er en sted her. Siste kjær. Det var ikke bra surt. For taksukker. Det var et lite tukker. Siste kjær. Du har aldri stoppet med sinne før. Så ikke sånn ut. Pisk! Tør ikke å piske noe. Hvorfor skiftet gitt noe å piske? Blomstokken. Det er litt kjent.